webinaret begynner klokken 14.30. Webinaret begynner klokken 14.30. Webinaret begynner klokken 14.30. Webinaret begynner klokken 14.30. Mange av dere som hører på nå kjenner meg. Jeg heter Terje Larsen, kommunalsjef for skole i Asker. Hjertelig velkommen til webinar om sluttvurdering. Flere av dere var med på tilsvarende webinar med HIN i fjor. Og vi glad for disse sjansene til å lære mer om sluttvurdering etter ny læreplan. Og også at vi bygger fellesskap og vurderingsfellesskap mellom skolene våre. Partneren vår i dette webinaret Fix, som vi har veldig mye glede av i samarbeidet om kompetansehevingstiltak, særlig for skolelederne, men også som en god partner i drøftingen av hvordan Askerskolen kan bli bedre, så det vi veldig glad for. Nå skal jeg egentlig bare gi ordet til Bjørn Bolstad, som leder for dette webinaret. Vær så god, Bjørn. Da ønsker jeg dere hjertelig velkommen til webinar, dere som sitter på alle skolene der ute. Jeg heter Bjørn Bolstad og jobber som seniorrådgiver i enheten Fix. Min bakgrunn at jeg har jobbet nesten 30 år i skolen. Jeg har vært rektor i 13 år blant annet, og det betyr at når vi nå skal jobbe om standpunktvurdering, så dette et område som jeg, om flere av de som deltar i webinaret, har jobbet med. Dere kommer i løpet av den neste timen til å møte en forsker, eller Trondsmo. Dere kommer til å møte en inntil ganske nylig lærer, Mari Bjørnslotter. Dere kommer til å høre noe om erfaringer fra en annen kommune som ligner på dere, Nordre Follo kommune, og dere kommer til å møte to seniorrådgivere fra statsforvalteren i Oslo-Viken. Og vi skal alle sammen snakke om
standpunktvurdering, og kanskje tenker du at det litt rart at vi gjør det nå, for det et halvt år du kan sette standpunktkarakterer, men vi gjør det nettopp nå, fordi at man skal ha jobbet litt med hvordan tenker vi, hvordan bygger vi opp forståelsen av standpunktkarakterer fram mot avslutningen av opplæringen, som også vil være til våren. Vi har ikke tenkt å ha en regelverksgjennomgang. Vi skal ikke gjennomgå alle regler og på en måte peke på hvordan dette skal tolkes, men det ligger noen regler bak som vi nødt til å ha med oss i dette webinaret. Og det noen sånne forhold som jeg har lyst til å trekke litt fram før vi slipper til alle gjestene våre. For det første så vet dere sikkert at standpunktkarakterer enkeltvedtak. Enkeltvedtak et begrep fra forvaltningsloven og altså forvaltningsvedtak som gjelder enkeltpersoner. Hvis du søker om en byggetillatelse eller hvis du søker om pensjon eller avklaringspenger på grunn av sykdom, så dette også enkeltvedtak. Altså noen vedtar noe som har betydning for et enkeltperson, og det det dere gjør når dere setter standpunktkarakterer i juni 2023. Disse vurderingsarbeidet reguleres av forskrift og opplæringsloven. Jeg håper dere har lest den forskriften, hvis ikke så anbefaler jeg deg at du gjør det. Og her skiller den mellom underveisvurdering og sluttvurdering. Standpunktkarakterer sluttvurdering. De settes på slutten av opplæringen, men underveisvurderingen kan trekkes inn i sluttvurderingen, derfor henger dette sammen. Og så vil jeg bare minne dere om at det meste av det vurderingsarbeidet dere gjør, det handler om at elevene skal bli flinkere, de skal utvikle kompetansen sin. Når vi nå snakker om standpunktvurdering, så snakker vi om en liten del av vurderingsarbeidet. Og så det tre forhold som jeg har lyst til å nevne særskilt, eller tre begreper, og alle disse står omtatt også i forskriften. Og det ene, det dreier seg om at når man skal gjøre en sluttvurdering, så det kompetansemålene som man skal være, som skal danne grunnlaget på vurderingen, men disse skal forstås i lys av teksten som heter om faget i læreplanen. Altså, der kompetansemålene må forstås i en større sammenheng. Vi skal se om vi kan få belyst det i løpet av den neste snaue timen. Det andre at en standpunktvurdering skal være et uttrykk for elevens samlede kompetanse. Og hva samlet kompetanse sannsynligvis noe som dere rundt på skolene må gjøre en form for tolkningsarbeid knyttet til. Og det tredje som også har presisert nå i endringen av forskriften som skjedde for to år siden, det at elevene skal få vise kompetansen sin på flere og varierte måter. La disse tre stikkordene henge som en liten bakteppe i det vi introduserer første bidragsyter i webinaret, og det Mari Bjørnsdotter Vinjar. Mari jobber i dag som min kollega, som seniorrådgiver i FIX, men inntil juni 2022, Mari, da jobbet du som lærer. Og du skal få lov å gi en liten innledning til det du skal si om standpunktvurdering. Vær så god. Tusen takk for det, Bjørn. Nå skal jeg bare passe på at jeg får delt det jeg skal dele her. Ja, jeg heter altså Mari Bjørnsdotter Vinjar. Jeg jobber nå i FIX 100%, men har jobbet i 9 år i Osloskolen på Fyrstikkalléen skole. Det altså en skole med både ungdomstrinn og videregående. Så det en litt spesiell skole på den måten, og jeg har jobbet mye på alle trinn. Og det jeg skal snakke om i dag altså mine erfaringer knyttet til det her med sammenhengen mellom underveisvurdering og sluttvurdering. Jeg har tenkt å trekke frem trener-dommer-metaforen aller først, og jeg vil starte med å si at som lærer så opplevde jeg tida for fastsettelse av standpunktkarakterer som den mest utfordrende tida på året. Kanskje det må være sånn, eller kanskje det skal være sånn. Standpunktkarakterer oppleves som utrolig viktig for de aller fleste elever, selv om de kanskje ikke har spesielt stor verdi for meg personlig som lærer. Når vi kommer til mai, så har vi jobbet et år eller to, eller kanskje til og med tre, med å øve, prøve, utvikle, veilede og så videre. Og vi går fra fokus på vurdering for læring til vurdering av læring. Og vurdering av hva slags kompetanse vi mener eleven har på det gitte tidspunktet. Hva slags bevis har vi som kan si oss noe om eleven sin kompetanse?
kompetanse er altså det som skal vurderes, og det er et kjempestort spørsmål i seg selv, hva elever sin kompetanse i de ulike fagene. Jeg kommer ikke til å gå så veldig mye inn på det spørsmålet I denne presentasjonen, men det er absolutt et viktig spørsmål. Slutten av skoleåret, på mange måter kanskje den mest ensomme tida, for selv om vi del av gode profesjonsfellesskap og tolkningsfellesskap, så det bare eleven selv, og jeg som faglærer som har nok informasjon til å se hele bildet som trengs når jeg skal sette standpunktkarakter. Profesjonsfellesskap og tolkningsfellesskap blant kollegaer helt sentralt når vi skal utvikle forståelsen av vurdering. Når vi nå har fått nye læreplaner, så vil kanskje fokuset flyttes fra lik praksis, samme vurderingssituasjoner, rettferdighet I form av like prøver, til at vi I større grad bruker disse fellesskapene til å nærme oss en felles forståelse av kompetanse, bevis for kompetanse, og hvordan vi skal tolke det elevene viser oss som et uttrykk for den kompetansen de har. Hva sluttkompetanse I mitt fag? Hvordan ser det ut når elevene har denne kompetansen på ulike nivå? Hvordan forstår vi kvalitet I det elevene viser oss? For at vi skal kunne drive med vurderingsarbeid som pålitelig og gyldig, så det spørsmål vi må diskutere med kollegaene våre. I forberedelsen til dette webinaret så har jeg prøvd å tenke gjennom hvordan min utvikling som vurderer har vært gjennom 9 år I skolen, og den har selvfølgelig vært gradvis og tett knyttet til samarbeid med kollegaer. Da jeg startet I skolen I 2013, så var det en del fokus på tilbakemelding og vurdering for læring, men karakterer og heldagsprøver sto fortsatt sterkt. Gradvis begynte vi å legge om heldagsprøvene på ungdomstrinnet til fagdager. Vi fokuserte på skriving I prosess, elevene skulle hjelpe og støtte hverandre. De fikk mindre karakterer og mer tilbakemelding og veiledning. Og de siste årene jeg var lærer, så ga jeg nesten ikke karakterer underveis I terminen, til og med hjelpe I norsk på VG3 og 10. trinn. Elevene fikk I stor grad velge selv om de ville ha karakter eller ikke, og de fleste valgte det bort. Det betyr ikke at ikke jeg selv tenkte på karakterer underveis. Jeg førte et slags skyggeregnskap for min egen del, hvor jeg skrev notater til meg selv om hvor jeg mente elevene lå an til enhver tid. Og så kan man jo stille spørsmålet, hvis dette informasjon som jeg lagret for min egen del, hvorfor kan jeg ikke like gjerne dele det med elevene? Og mitt svar på det at jeg opplever dialogen med elevene om læring og progresjon I faget, som mye mer fruktbar når tallkarakteren ikke en del av den dialogen. Erfaringen min at karakterer på enkeltvurderinger fort blir til en slags forventning om hva den får terminkarakter eller standpunktkarakter, og det et problem slik jeg ser det. Fordi jeg vet at det vil variere gjennom et år, og at karakterer underveis I beste fall et upresist anslag over en liten del av kompetansen til eleven. Fokuset på hva får du til, hva trenger du å jobbe med, hva målet ditt, hvordan skal du komme videre I utviklingen din I faget, blir mye mer verdt og mye lettere, synes jeg, når ikke karakteren der som et forstyrrende element. Vurderingspraksis og undervisningspraksis har endret seg I takt med hverandre. Det vil si at med å ha gått bort fra karakterer, så førte det til at jeg I mye større grad var I en slags kontinuerlig dialog med elevene om progresjon og utvikling I faget. Et eksempel på dette bruken av mappevurdering I norsk på VG1 og VG2, som jeg jobbet med de to siste årene jeg var lærer. Digitale ressurser noe vi har utforsket hvordan vi kan nyttiggjøre oss av I den prosessen. Og OneNote åpnet et rom for at elevene kunne synliggjøre mer av skriveprosessen sin for oss, gjennom å jobbe med mindre deler av tekst som de skrev I OneNote, og vi brukte blant annet skriverammer og så videre. Vi lærere kunne gi korte og mer fokuserte tilbakemeldinger underveis, og mye oftere, og OneNote fungerte som en arbeidsmappe for oss. Og her finnes det helt sikkert andre løsninger I system som ikke Office-basert, men det kjenner ikke jeg så godt til. Så leverte eleven også mer fullstendige tekster, førsteutkast for eksempel, I It's Learning, hvor jeg kunne gi mer helhetlige tilbakemeldinger på tekst, innhold og struktur. Og til slutt I terminen så hadde vi en skrivedag hvor elevene kunne velge 2-3 tekster som de ville jobbe mer med, og legge inn I en digital presentasjonsmappe som også ble levert til It's Learning.
Og her det sikkert mulig å bruke oppgaveverktøy I Teams eller tilsvarende innleveringsløsninger. Å få vurdering til å bli en mer integrert del av opplæringen handler om å finne en god balanse I hvordan lærere prioriterer ressursene sine. Og jeg vet at det vanlig innvending mot mappevurdering som form at det innebærer mye mer arbeid for lærere. I starten var det selvfølgelig noe mer arbeid og planlegging som var nødvendig for å finne ut av en ny måte å vurdere og undervise på. Men etter hvert så brukte jeg noe mer tid på vurderingsarbeidet. Forskjellen på en måte at jeg flyttet mye av den tiden jeg tidligere har brukt på disse store bunkene I etterkant av at elevene har gjort en jobb, til å bruke tid I undervisningen til å gi tilbakemelding og veiledning. Erfaringen min at det var veldig lett å lese gjennom mappene til slutt, fordi at det var kjente tekster som jeg har lest før. På slutten av terminen så brukte jeg relativt lite tid, sammenlignet med for eksempel heldagsprøvebunker, på det arbeidet, og gula da bare ut I et skjema med vurderingskriterier som fulgte med karakteren. Kommunikasjonen med elevene om terminkarakter var mye lettere, fordi de selv har gjort mye av vurderingsarbeidet underveis, både med tanke på sine egne og medelevene sine tekster. Elevene vet mye mer om sin egen prosess og utvikling, og det gjør at kommunikasjon om vurdering og kompetanse ikke enveis. Progresjonen I elevene sin kompetanse blir veldig mye mer synlig for meg, også fordi vi brukte samme vurderingskriterier gjennom hele året. Og når det gjelder fag hvor jeg ikke har brukt mappe, så har jeg også gjort det klart for elevene fra starten av skoleåret hva det som grunnlaget for standpunktkarakteren mot slutten av året, I tillegg til mer formelle vurderingssituasjoner, blant annet alt de gjør I OneNote, alle små oppgaver de jobber med I timene, hvor de for eksempel presenterer noe muntlig foran klassen. Jeg alltid gjort tidlig ute med å lage meg en liste over standpunktkarakterer, som jeg også deler med elevene før karakterfristen. Hvis det noen som uenig I vurderingen, så mener de har vist kompetanse som vi tolker ulikt, så jeg åpen for dialog med elevene om det, men det elevene sitt ansvar å vise meg hvorfor de mener de skal ha en annen karakter, og de må vise meg hvor de ser bevis for denne kompetansen I arbeidet de har gjort gjennom året. Denne dialogen har noen ganger ført til at jeg endret min vurdering, og andre ganger ikke. Og så kan man spørre seg, vil ikke dette degradere lærernes faglighet, ansvar og status? Vel, jeg mener ikke at jeg har noe enerett på å vurdere elevene sin kompetanse. Jeg mener det like mye mitt ansvar å hjelpe elevene med å forstå dette selv. Og selvfølgelig må det rammes inn på en måte som gir mening for elevene, og det noe som må komme gradvis, ferdighet og holdninger som må trenes på. Og I dag har jeg snakket mest om eksempel fra videregående, men det også en praksis som I stor grad ligner på det jeg har gjort på ungdomstrinnet. Takk for meg. Takk for det, Mari. Du trekker opp mange aktuelle tematikker. Du peker på at vurdering, standpunktvurdering skal være pålitelig og gyldig. Det noen krav til det. Du peker på at vurdering tolkningsarbeid nå på slutten, og du peker på at lærere må på en måte balansere mange ulike forhold. Rent teknisk for webinaret nå, så skal vi gjøre oppmerksom på at det mulig for dere å skrive inn spørsmål I chatten eller I Q&A, som det heter, questions and answers. Dere skal også mot slutten få litt tid til å samle dere om noen spørsmål I så måte. Men har du kommentarer, så går det å skrive det inn I chatten. Så langt, takk til Mari Bjørnstad-Vinjar. Vi skal se om kanskje en forskerstemme kan belyse noen av det forholdet jeg nevnte nå, blant annet dette med pålitelighet, gyldighet. Noen snakker om at karakterene må være rettferdige. Eli Tronsmo, du jobber som postdoktor ved Universitetet I Oslo og forsker blant annet på dette med vurdering og kan kanskje gjøre oss klokere når det gjelder dette med pålitelighet, gyldighet, rettferdighet. Vær så god. Takk for denne hyggelige invitasjonen. Nå skal jeg de neste kanskje 7-8 minuttene si litt grann om nettopp pålitelighet og gyldighet ved standpunktkarakter. Jeg heter Eli Tronsmo og jobber til daglig ved FIX og ved Institutt for lærerutdanning og skoleforskning og forsker på vurdering, selv om jeg ikke forsker på standpunktvurdering. Men jeg skal likevel si noe, for jeg håper som kan være av interesse. Og jeg tenkte jeg skulle starte med å si noe om hvilket kunnskapsgrunnlag jeg har brukt for disse tingene jeg skal si nå. Og jeg har lett etter forskning som norsk, som åpent tilgjengelig, som betyr at dere som hører på kan gå inn og se nærmere på det som finnes. Både fordi at det
forsket på I vår egen kontekst, norsk og nordisk, og fordi det lett tilgjengelig. Det jo utrolig mye forskning internasjonalt som ligger bak betalingsmurer og sånn. Så jeg har altså gått inn I det som et kunnskapsgrunnlag om standpunktvurdering som kom I 2021, som skrevet av Skar og Hopfenbeck. Der står det veldig mye interessant. De summerer opp en del av det som finnes. Og så kjenner mange av dere boken til Henning Fjørtoft og Lise Sandvik. De går også inn på noen av begrepene som jeg skal bruke I dag, nemlig validitet og reliabilitet, og gir veldig gode både begrunnelser for bruken av de begrepene og hvordan de kan operasjonaliseres I vurderingsarbeidet. Så har jeg trukket frem en interessant artikkel her som heter «Kampen om karakteren. Elevers motspill I møte med lærers vurderingspraksis I videregående skole». Og den skal jeg komme tilbake til slutt. For den setter lys på noe av det som kanskje utfordrer vurderingsarbeidet til lærere I dag. Og så til slutt så har jeg også trukket frem en artikkel som publisert I Acta Didaktika Norge av Elisabeth Hovdhaugen og kollegaer. Og der problematiserer de samspillet mellom standpunkt og eksamen, som et spennende felt. Ja, men la oss begynne med standpunktvurderingen. Altså, de siste 20 årene så har det vært en rekke statlige satsninger på det vi ofte kaller for formative vurderingspraksiser I Norge. Blant annet gjennom det som alle kjenner som vurdering for læring, men det finnes også andre satsninger, blant annet et pilotprosjekt som heter evaluering av modeller for kjennetegn på måloppnåelse I fag. Og til sammenligning så har det vært langt mindre fokus på summative vurderingspraksiser. Mens vurdering for læring I norsk kontekst har blitt sett I sammenheng med underveisvurdering, type elevsamtaler, klasseromsdialoger, tilbakemeldinger fra elev til elev eller fra lærere. Så er vurdering av læring en sluttvurdering, sånn som nasjonale prøver, muntlig, skriftlig eksamen, så vurdering av læring. Men for elever og lærere, har forskningen vist, så det ikke alltid så veldig klare skiller mellom de to vurderingspraksisene. Og det kan være litt overraskende når man har jobbet så mye med det, men det viktig å ha det med seg likevel. Og når vi tar elevperspektivet, så det veldig viktig å vite at standpunktkarakterene, de oppleves som veldig endelige. Og det ikke noe rart, for de kan ha avgjørende betydning for fremtidige skolevalg. Og derfor så også kvaliteten på lærerets måte å sette standpunktkarakterer, det oppleves fra elevperspektivet som svært viktig. Og lærere, hva har de å støtte seg på? Jo, de har jo selvfølgelig denne forskriften som alle kjenner så godt til, og den kommer jeg ikke til å si mye om, men den jo fremdeles forskrift til opplæringsloven av 2006, selv om det har blitt gjort mange revideringer det siste. Og den utgjør den offisielle juridiske beskrivelsen av hvordan standpunktvurdering skal foregå. Og til forskjell fra eksamen så finnes det ikke et rammeverk for standpunktvurdering. Ja, bare veldig raskt, altså det jo kapittel 3 som mest interessant for oss I denne sammenheng, for skriften til opplæringsloven adresserer nettopp standpunktvurdering, og bare for fort ta to av de første avsnittene der, så står det at en standpunktkarakter skal være uttrykk for den samlede kompetansen elever har I faget ved avslutningen av opplæringen. Og så står det videre at eleven skal være kjent med hva det blir lagt vekt på I fastsettingen av hennes eller hans standpunktkarakter. Jeg skal ikke lese mer av det. Men det som ganske interessant, og som også diskuteres I den teksten til Hopfenbeck, så dette kunnskapsgrunnlaget, så tar de opp hva det denne forskriften ikke sier noe om. Det ene, det handler om hvordan
Den sier ikke noe om hvordan lærere skal tolke motstridende dokumentasjon på elevers kompetanse. Skal elever for eksempel som viser lavere faglig kompetanse mot slutten av opplæringen enn midt i opplæringen, få karakterer som gjenspeiler det laveste eller det høyeste nivået? Og så vet man jo, og så sier den heller ikke noe om hvordan lærere kan undersøke eller forsikre seg om at underlaget for standpunkt er godt nok. Og det finnes en del forskning som peker på at elevers faktiske kompetanse kommer til uttrykk først når man har gjentatte vurderinger av samme kompetanse. Og så sier heller ikke denne forskriften noe om hvordan oppnåelse av ulike deler av den faglige kompetansen skal vektes i forhold til hverandre. Så det er veldig mye den sier noe om, men det er et stort åpent rom her som innebærer at det er en del spørsmål som lærere ofte må håndtere når de skal sette standpunktkarakter. Nå skal jeg komme litt tilbake til dette kunnskapsgrunnlaget om standpunktvurdering i Norge, som jeg anbefaler dere å gå inn og lese. Det de konkluderer med, det er at det finnes lite forskningsbasert kunnskap om læreres og skolelederes praksis. Det betyr ikke at ikke den kunnskapen finnes, men det finnes lite forskning på den. Man har en del studier som har undersøkt meninger, holdninger og opplevelser til elever og lærere. Men det finnes lite kunnskap om kvaliteten på læreres standpunktvurdering, konkluderer de. Det de finner, det er likevel at lærere tar standpunktvurdering på veldig stort alvor. Men igjen så er dette studier som da ser på hva de lærere selv rapporterer, mer enn at man har sett på hva de faktisk gjør. Så i dette, hva skal jeg si, manglende kunnskapsgrunnlaget, det er jo en melding til forskningen, egentlig, en take home message. Sett i gang og forsk mer på det. Men likevel så er det noe med at, hva gjør lærere da? Hva skal man gjøre? Og da finnes det noen måter, noen verktøy som man kan ta i bruk som lærere, og to av de, eller begrepsparet gyldighet og pålitelighet, eller det vi på forskningsspråket kaller validitet og reliabilitet, det kan forstås som to sånne verktøy for å sikre kvalitet i vurderingen. Gyldighet er i hvilken grad man måler vurderingen, at den måler den skal måle, dekker prøven vurderingen, og gyldighet er også en egenskap for tolkningen av resultatene mer enn av selve prøven. Pålitelighet, det handler om hvorvidt man er konsistent i sin vurdering. Vil man, min kollega sette en helt annen karakter enn meg? Så dette er gode verktøy for lærere å ha, og jeg anbefaler dere å lete mer om det her. I kunnskapsgrunnlaget til Hopfenbeck så ser man at et veldig interessant funn er at når man skal se hva som er best egnet til å forutse elevenes fremgang, om det er standpunktkarakter eller eksamen, så finner man faktisk at det er standpunktkarakterer. Det er den beste predikatoren. Og det er fordi at en standpunktkarakter måler noe mer enn en eksamen, og den måler det som er ikke mulig å måle på en enkel prøve. Og det er for eksempel, så har man sett at den fanger opp kanskje ting som selvregulering og så motivasjon, som er viktig også. Helt til slutt så tenkte jeg skulle dele med dere noen interessante funn som er gjort i dette sosiologiske tidsskriftet, som også påvirker på en måte gyldigheten til standpunkt. Og det er, her har vi Berit Lødding og Seland og Preutz, som løfter frem elevenes motspill i kampen om karakterer. Og de er opptatt av det forhandlingsrommet som åpner seg når standpunktkarakterer settes. Og det de ser er at man ser tegn til at man får en tendens til at det er individet mer enn kollektivets kamp for fremtidige muligheter, og at flere og flere elever klager på eller krangler på karakterene som de får. Og det er trekk ved vår tid at ungdommer er mer i forhandlingen i opposisjon, det har man sett i mange studier.
Det som er interessant ved dette her er også at det blir en sånn klassetematikk i det. Hvor man elever bruker sin kompetanse til å argumentere mot de, eller det systemet eller de strukturene, og dermed kan oppnå kontroll av det samme systemet som de kan utnytte til egen vinning. Og de bruker altså sin kompetanse da til å diskutere premissene ved selve vurderingen. Så et viktig element i dette er jo nettopp også å ivareta validitet, eller gyldighetspremisset og pålitelighetspremisset når man jobber med vurdering. Og helt til slutt så sier Henning Fjørtoft at det finnes tre gode spørsmål å ta med når man skal ivareta gyldigheten og pålitligheten. Og det er jo hele tiden spørre seg selv, hva er det som teller som læring i mitt fag? Når jeg skal sette standpunkt, hvordan kommer denne læringen til uttrykk i faget? Og hvordan tolker vi det elevene gir uttrykk for? Og nettopp dette med tolkning har vært nevnt også av Mari, og er et utrolig viktig element når vi skal snakke om gyldighet og pålitelighet i standpunktvurdering. Og da, Bjørn, har jeg kanskje brukt tiden min. Tusen takk, Eli. Du har gitt oss mye faglig stoff å kverne på, og også gitt noen anbefalinger om hva folk kan lese. Og det er veldig fint, og du peker jo veldig på at vurdering er tolkning, man bør ha et tolkningsfellesskap, og vi tar med oss disse tre siste spørsmålene som du løfter opp i denne sammenhengen. Tusen takk så langt. Vi håper at vi skal få tid til en liten samtale mellom alle innlederne i løpet av dette webinaret. Og da skal vi bevege oss i retning av klagesakene. Ikke fordi at standpunktvurdering først handler om klagesaker. De aller fleste elever klager ikke på standpunktkarakteren sin. Og det tyder på at lærere gjør en god jobb og kommuniserer godt med elevene. Men man kan se på klagesaker for å lære litt som lærer og som skoleleder. Hvordan bør vi tenke omkring dette med standpunktvurdering? Vi skal starte med å få et par eksempler fra en kommune som ligner på Asker kommune, nemlig Nordre Follo. De har gjort noen interessante erfaringer med klagesaker, nettopp der lærerne så kompetansemålene i lys av teksten om faget. Og Terje Stokke Nørling, som jobber som pedagogisk rådgiver i Nordre Follo, du skal få 5 minutter til å gjøre kort rede for erfaringene fra Nordre Follo. Vær så god. Takk for det, Bjørn. Hyggelig å være her med dere digitalt i Asker. Vi har, som Bjørn sa, så har vi hatt litt noen klagesaker i våres. Det hadde jo sikkert noen av dere i Asker også. Og når vi starter og får snart klagesaker, så er det noen spørsmål vi alltid stiller oss først. Og det er, hva er bakgrunnen egentlig for vår klaginga? Og da er det, som Eli sa, at her er det flere muligheter. Det kan være at elevene rett og slett ikke er fornøyd, og at de ønsker å få en bedre karakter, og så at de da prøver seg på en måte å få argumentert for det. Men det er jo også en mulighet at lærerens praksis rett og slett ikke er god nok, og da er jo dette en fin måte å få avdekket det på i den prosessen de går igjennom. Eller så er det rett og slett at læreren på en måte ikke kan beskrive på en god nok måte hva det har gjort som gjør det tilgjengelig for elevene, sånn at de forstår det. Sånn at det, først må vi jo da prøve å finne ut av hva er det egentlig dette her dreier seg om. Så de styringsdokumentene som vi tok utgangspunkt i, eller som lærere tok utgangspunkt i hvis de fikk disse klagene, det var jo overordnet del som sier at kompetansemålene må ses i sammenheng med hverandre, og så at de må forstås i lyset om fageteksten. Og hva betyr egentlig dette her, og hvordan skal de forholde seg til dette her? Det er ikke bare. Deretter så må den, som du sa også, at kompetansen skal ses i avslutning av opplæringen, så at, hva betyr egentlig det? Og det som står, som du nevnte, Bjørn, det var det at i forskriften, den her i 3.15, at vi skal få vise kompetansen på flere måter, og her var det også en liten spenning, for skal, i løpet av opplæringen står det også at det kompetansen som elevene har vist i løpet av opplæringen skal være med, mens på andre så sier det i overordnet del 2.2, avslutning av opplæringen. Så her har vi noen spenninger også å jobbe med. De lærerne, mange lærere som vi snakket med, som hadde noe med dette å gjøre, de så på kjernelementene for å få med det der at man skal se de i lys av hverandre, og så få den der, hva er det egentlig den samlet kompetansen? Og da tenkte vi at kjernelementene var et godt sted å begynne, og for kjernelementene, de er jo på en måte, er det elevene må lære for å kunne mestre og anvende faget?
og så at det består av de sentrale begrepene og metoder. Og da tenkte jeg at dette her kan være et godt utgangspunkt å begynne med når de gjorde dette her. Når de skulle finne ut hvordan skulle de svare ut elevenes sin samlet kompetanse I faget. Dette her fra en faglærer som svarte ut en klage I naturfag. Han innleda egentlig med å si da at det har vært varierte undervisningsformer og varierte undervisningssituasjoner. Og at du nå skal gjøre det med utgangspunkt I redegjøre for elevens kompetanse med utgangspunkt I blant annet kjernelementene. Og han har også da valgt å ta med de der fagrapportene som de har, hvor de brukte emneplanleggeren fra UDI. Og nå også brukte han da kjernelementene på det, og så der sto jo hvilke kjernelementer som var inn, og der sto kompetansemålene, men nå var det han sa, hva har de av kjernelementer, hva har de brukt? Vi bare klikker oss gjennom den der, fordi den kjenner dere godt. Av kjernelementer I naturfag så sa han at det arbeid med kjernelementer, naturfaglige praksiser og tenkemåter, det skulle gå gjennom I alt de holdt på med. Det var såpass viktig at det skulle gjennomsyre hele undervisningen. Og da så skrev han, det sier egentlig kjernelementet her sånn, at vi har arbeidet praktisk og vi lager en modell for å løse faglige utfordringer, kan elevene utvikle skaperglede, evne til nytenking og forståelse av naturfaglig teori. Dette en del av kjernelementet. Og I grunngivningen til eleven så skrev han da rett og slett en tilbakemelding som gikk på det at eleven lager og bruker I liten grad modeller, sånn at her knytter han det hele tiden opp mot kjernelementene og ikke mot det. Og det her noe som gjennomgikk alle. Videre så tok han da et og et kjernelement for seg, og da den første var kropp og helse, og da ser vi bare veldig fort hvordan han gjorde det. Ja, når det handler om kropp og helse, så skrev han at de lager ikke noen modell I tråd med første kjernelement, for det gjennomsyrer alt. Og så sier han at det begrunner immunforsvaret, beskriver immunforsvaret. Og da det egentlig det kompetansemålet her han knytter opp imot, altså å kunne bruke en modell for å si noe om det. Her har vi også da bare et annet, sånn helt til slutt, et annet kompetansemål, som det handler om mat og helse, hvor de har brukt det ikke kompetansemål, unnskyld, men et annet kjernelement, hvor de sier at, da, at kjernelementet bærekraftig matvarer og bærekraftig forbruk, hvor det en annen skole, en annen lærer, som har grunnlagt for hvorfor det har blitt sånn som det har blitt, utifra kjernelementet. Da prøvde jeg å være rask, Bjørn. Takk, Terje. Og hvis dere som så på søster gikk ut veldig fort, så det blant annet fordi jeg har bedt deg om å være effektiv I denne sammenhengen. Men du viser på en veldig god måte, Terje, hvordan denne eller disse lærerne har tatt utgangspunkt I kjernelementene og belyst og besvart hvordan kompetansemålene arbeidet med, men det har vært knyttet veldig tett opp til teksten om faget der man finner kjernelementene. Og det bør vel også bemerkes at, som det formelt heter, klager fikk ikke medhold fra statsforvalteren I disse sakene. Altså, dette var en måte som statsforvalteren sa, ja, dette innenfor regelverket, en sånn måte å jobbe på. Tusen takk så langt. Og vi skal også da invitere noen ansatte hos statsforvalteren. Vi har fått med oss Elin Jernberg og Jeanette Gabrielsen. Hvis dere ser påloggen, så ser det ut som det bare Jeanette Gabrielsen som deltar, men de sitter altså begge to I samme rom. Og vi har bedt dem om å belyse noe av retningslinjene som statsforvalteren får. Og spørsmålet som jeg stiller dere jo nå når vi har fått en justert forskrift. Det er noe som endret, eller justert. Har da statsforvalteren også fått noen endrede rammer for fortolkning om dette med vurdering? Vær så god, Elin og Jeanette. Takk for det. Vi takker for invitasjonen. Og mitt navn da Jeanette Gabrielsson og Elin Jernberg kommer på om litt. Som du nämner så fick vi ju bland annat spörsmål från dera om vilka förtolkningsrammer har klaginstansen fått för behandling av klager på standpunktkaraktär I fag. Nu är jag lite osäker på men vi blev eniga om att vi skulle få hjälp med att dela här. Så om du tar nästa bild. Där. Då ser ni spörsmålet det ena som vi fick ifrån dere då. Och då det ju det vi har varit inne på tidigare och att först och främst när vi snackar om vilka ramar vi har så är det ju självföljligt det som står I förskriften till upplärningsloven I kapitel 3 vad standpunktvärdering är och vad den ska innehålla. Och som nämnt tidigare så ska det då vara en slutvärdering och det innebär att standpunktkaraktären ska vara ett uttryck för den samlade kompetensen eleven har vid avslutningen av upplärningen I faget. Och vi ser mer om det om samlad värdering senare. Grundlaget
må vi alltid huske, for vurdering er kompetansemålene. Og eleven skal ha fått mulighet til å vise kompetansen sin på flere og varierte måter. Og det vil si at læreren skal ha sett til å ha et bredt og variert grunnlag for sin vurdering av elevens sluttkompetanse. Og så er det sånn at kompetansen eleven har vist underveis i opplæringen er en del av grunnlaget for standpunktvurderingen. När det gäller regler om klagbehandling så finner vi dem i forskriftens kapitel 5. Och utdanningsdirektoratet har utarbetat en vägleder för behandling av klager på standpunktkaraktärer i fag. Vi har lagt med länkar till slut och vi anbefaller att ni ser på vägledaren. För den beskriver bland annat vad som ska vara med i fagledars begrundelse när vi får en klage. Och vad klaginstansen ska se på. Så den är väldigt god att se på. I tillägg så har ju vi också utarbetat egna rättningslinjer som en mejlleder för både skolorna och kommunerna. På liklinje som säkert att era har egna rättningslinjer för ert arbete. Kan vi ta nästa bild? Som klaginstans så ser vi kun på om reglerna för fastsättelse av standpunktkaraktär är fullt. Och då ser vi bland annat på om en riktig läroplan ligger till grund och att faglärare har värderat elevens kompetenser upp mot kompetensmålen. Och här ser vi på om fagläraren ger exempel och konkreta beskrivelser av elevens kompetenser upp mot kompetensmålen. Och konkret betyder att man sätter ord på och beskriver den enkelte elevens kompetens. Det håller inte att bara beskriva att eleven har visat lav, middels eller höj måluppnåelse eller att visa till uppnådda karaktärer under vägs. Det håller heller inte att skriva att eleven kan och så kun gänge själva kompetensmålet. Men ni ska huska att det är elevens kompetens utifrån kompetensmålen som ska beskrivas. Och det är inte för att vi ska värdera elevens uppnådda slutkompetenser, men det är för att vi ska se om det går fram att elevens kompetens är värderat utifrån kompetensmålen. Och det är därför vi ber om det här. Det må vara en tydlig röd tråd till själva grundlaget för värderingen, det vill säga läroplanens kompetensmål. Och man ska för exempel icke beskriva vad eleven har gjort eller visat upp mot olika kriterier knytta till för exempel uppgaver eleverna jobbat med under vägs i upplärningen, utan beskrivelsen igen må vara upp mot kompetensmålen. Det må också gå fram att fagläraren har värderat elevens samlade kompetenser. Det må gå fram av begrundelsen att det inte bara är ett utvalg av kompetensmålen som ligger till grund för standpunktvärderingen. Det vill säga att det må vara tillräckligt många beskrivelser upp mot flera kompetensmål. Samtidigt som man inte måste beskriva vart eneste mål, men det må vara tillräckligt många exempel och beskrivelser. Slik att vi ser att faglärarna har förhållit sig till bredden av läroplanens kompetensmål i sin värdering av eleven. Och den absolut vanligaste grunden för att vi upphäver en standpunktkaraktär är att det då icke är konkret beskrivelse. Eller att det icke går fram att det gjort en samlad värdering av elevens slutkompetenser. Och så är det viktigt att huska att det är nog att klaginstansen är i tvil om regelverket är fullt för att upphäva en standpunktkaraktär. Ja, då ska vi prova göra en sömlös övergång här till mig. Mitt namn är alltså då Elin Jernberg och du kan ta och byta bild, tusen tack. Ja, vi har alltså blivit bett om att säga någonting om vad som är nytt i statsförvaltarens värdering. Och vi vet inte helt om vi har truffat på det, men vi har i vart fall valt att snacka om någon utmaningar som vi möter på och som vi tänker att lärare står i. Och när jag nu efter kvart brukar docker, alltså dere, så tänker jag på lärare. För hvordan kan docker visa att docker har värderat elevens slutkompetens? Och för oss, hvordan värderar vi det docker väljer att visa oss? Samtidigt som införingen av LK20 startade, alltså hösten 2020, så blev också forskriften ändrad och förändrad. Det var få realitetsändringar, alltså för kommunens del så är det väl egentligen bara muntlig praktisk examen som är viktig att huska på. Med den nya forskriften om läroplanverket kom det också några nya begrepp som de också har varit inne på tidigare.
Eleven heter det, skal få vise sin kompetanse på flere og varierte måter. Det noe vi har diskutert mye her internt hos oss. Handler det om at vi må vurdere lærerens metodevalg? Altså at dere bruker flere og varierte metoder ute i skolen. Det forståelig om formuleringen misforstås, da det trolig at dere ønsker å vise hvordan dere har praktisert underveisvurdering. Det vi faktisk kan og skal vurdere i en klagebehandling, skal altså handle om sluttvurderingen. Men vi får inn, forståelig nok, mange begrunnelser fra faglærere hvor det metodiske, eventuelt det didaktiske opplegget grundig forklart. Og så det for den enkelte læreplan laget kjennetegn på måloppnåelse. Vi får inn mange saker hvor vi ser at faglærer har brukt kjennetegnene i sin begrunnelse av standpunktvurderingen. For eksempel ved at de har satt kryss eller ringer rundt den kompetansen de har sett for den enkelte eleven. Vi forstår at kjennetegn for måloppnåelse et godt verktøy å bruke underveis i vurderingen. Dere kan selvsagt benytte det også ved begrunnelse av standpunkt, men, og her må vi understreke, standpunktklager må begrunnes individuelt. Og dere må, derfor må dere også synliggjøre for oss at eleven vurdert individuelt. Det vil altså ikke holde å sende inn et kryss på et skjema med kjennetegn på måloppnåelse. Og så det litt tilbake til det som Jeanette nevnte, altså antall kompetansemål. Hvor mye trenger dere å synliggjøre for eleven, altså av elevens kompetanse? Her det ikke noe nytt med standpunktvurdering fra tidligere år. Fremdeles det sånn at lærer ikke trenger å begrunne karakteren i alle målene i faget. Men, som Terje også nevnte, så handler det litt om strukturen i læreplanen som påvirker. Da har vi altså teksten om faget, og kjerneelementene. Så vi må derfor si akkurat det med et lite forbehold. For det jo forskjell på fag i antall mål. Det enkleste eksemplene jo selvfølgelig valgfagene versus KRLE. Så tilbake litt til der vi startet med, eller der jeg startet i hvert fall. Må dere sende inn metodisk eller didaktisk opplegg for å vise at dere har vurdert eleven sin kompetanse på flere og varierte måter? Igjen, her står dere selvfølgelig fritt til å velge hva dere vil sende inn av begrunnelser, men vi trenger ikke å se undervisningsopplegg dersom dere kan vise gjennom de beskrivelsene dere gjør av elevens kompetanse at eleven vurdert på flere og varierte måter. Vi vurderer ikke underveisvurderingen av deres. Vi vurderer ikke den underveisvurderingen som gitt. Det det ikke klageadgang på. Så dere må vurdere i hva slags grad den kompetansen eleven har vist underveis også relevant for elevens sluttkompetanse. Så det altså blitt noe nytt i fagene. I engelsk der det bare en karakter som skal gis. Kanskje det enklere. Mens på den andre siden, om det kommer en klage, så må dere også si noen ting om både den muntlige og skriftlige kompetansen for de målene som dere skal begrunne. Matematikk, her jo kompetansemål etter hvert trinn, hvordan det skal løses ved fastsetting av karakter, og hvordan det skal løses ved en standpunktklage, der anbefaler vi at dere bruker direktoratet sine sider. Vi har en lenke ved helt til sist. Norsken, der det fremdeles tre karakterer, og hva det innebærer opp mot begrunnelser, og hvordan viser flere og varierte måter, når for eksempel skriftlig kompetanse skal vises skriftlig. Ja. Det spennende. Og så det jo ingen fasit. Dere skal være kjent med at den veilederen som Jeanette nevnte her, vi har meldt inn flere spørsmål og problemstillinger og behov for avklaringer og presiseringer i veilederen til direktoratet. Så der jobbes det stadig. Da gir vi ordet over tilbake til deg, Bjørn. Tusen takk for en presis og tydelig innledning og innramming. Vi har, som jeg sa tidligere, dere som sitter rundt på skolene og følger med på dette, dere har mulighet til å skrive inn spørsmål eller kommentarer i chatten. Kanskje sitter dere mange et sted av de som ikke med verdensmaskin, men hvis dere har noen kommentarer eller spørsmål, så kom gjerne med dem. Jeg har nå tenkt å få alle innlederne synlig i ruta. Så jeg vil be om at dere som
har varit inledare, slå på kameran och så ska vi så snacka lite med alla sammen. Ge för sig samtidigt. Jag har först ett spørsmål. Jag tror jag ska starta med att ställa det till till Eli och Jeanette hos statsförvaltaren. Vi hörte Terje Nørving som fortalte om en klagesak som åpenbart där dere opp, hos deres embedde med att här var regelverket fullt, men lärarna knyttet också i väldigt tätt i det de skrev in till statsförvaltaren till texten om fag och tog utgångspunkt i kompetensmålen, men de belyste och de nämnde vilka kompetensmål som var eleven var vurderat upp mot. Har du någon kommentar eller betraktninger till en sån måte att göra det på och inte bara listat upp kompetensmålen som jag tror många gör? Det är ju skräckligt vanskligt att svara på det akkurat nu. Visst jag hade vetat vad som sak det var eller om det var en av oss som behandlade den så hade det ju varit kanske enklare, men alltså för vår del så handlar det ju om att fagläraren må visa elevens alltså begrunda elevens sin kompetens upp mot kompetensmålen då. Så det hvis det inte har framkommit så ja. Nei, da, og jeg skjønner at dere også sitter her i kraft av et embede. Dere kan ikke komme med deres på måte, personlige eller løse betraktninger, men det var jo åpenbart at det var gjort. Jeg har nemlig sett på disse sakene, og hvor det faktisk nettopp var gjort etter at kompetansemålene var oppdekket, men læreren hadde ikke hatt utgangspunkt i dem. Og det bringer oss mot et spørsmål som jeg har lyst til å stille til alle sammen. Og det dere, Jeanette og Eli, kom inn på det, dette med forholdet mellom underveisvurdering eller undervisning og didaktisk praksis og den sluttvurderingen som ligger i standpunktkarakteren. At her er det en form for, ligger det en spenning her, at man på et eller annet vis, disse to måtte påvirke hverandre. Det er et spørsmål egentlig jeg åpner for til alle sammen. At lærere dere skriver at mange av dem forteller om sin pedagogiske didaktiske praksis når de skal gjøre rede for kompetanse. Og så er den andre siden kanskje at man allerede i starten av 10. trinn så er man veldig opptatt av liksom, hva som skal bli standpunktkarakteren, så egentlig alt man gjør er et forsøk på å skaffe belegg for en standpunktkarakter. Er det en spenning her mellom disse to? Jeg vet ikke om noen av dere har lyst til å kommentere dette. Mari? Ja, jeg har bare lyst til å si, fordi i den nye forskriften så står det jo at vurderingen skal være i større grad en integrert del av opplæringen. Det er jo klin umulig å vurdere all kompetanse eleven har den siste dagen før karakterfrist på et vis. Sånn at for meg som kommer fra praksisfeltet så er det ganske vanskelig å se for meg at det skiller mellom underveisvurdering og sluttvurdering skal være så tydelig. Og når du sa på slutten der, eller det kom fram fra statsforvalteren på slutten, at så må jo læreren vurdere om det dere har gjort underveis er relevant for sluttvurderingen, så tenker jeg ja, og det tror jeg det i stort sett alle tilfeller vil være på en måte da. Sånn at for meg så er det en litt unaturlig skille mellom de to. Jeg vet ikke om Elin eller Jeanette har lyst til å kommentere det. Dere må ikke, men hvis dere har lyst, så gjør gjerne det. Nei, jeg tenker egentlig at det var veldig interessant det som ble påpekt her fra Fix og Eli sitt innlegg, for at det her at det er veldig så oklart på hvilken måte skal det man har vist underveis trekkes inn. Altså, er det positiv, den kompetensen man har vist på en positiv måte, er det den man skal trekke med seg, eller kan vi tycka at det skal være? Men at det er veldig sånn oklart, for vi kan bare være enige i det. Og det er også det at det for eksempel er oklart, det står jo veldig tydeligt at det er inga formkrav for dokumentasjon underveisvurderingen, men det forutsetter jo at da, som skola og lærere, at man
må være veldig liksom, klar over selv. Hvordan skal jeg liksom, på noe sett dokumentere og ha en oversikt for å huske på dette, for å kunne se både utviklingen, produksjonen til eleven, men også se på, hva, på hvilken måte den skal trekkes inn og være en del av sluttvurderingen. Men du har jo helt rett i at det selvfølgelig det man gjør og viser underveis blir naturlig en del av sluttvurderingen da. Men det är också det här att man ska få utveckla sig i faget helt till slut. Så det är liksom någonting att få de här principerna att hänga samman. Då. Och så tänkte jag bara till det som blir sagt förut också. Jag bara stöttar det Elin sa med att ja, man ska jobba och förstå och förklara utifrån kärnelementen och kompetensmålen. Men det viktiga och det vi ser efter det är att vi på något sätt kan igenkänna beskrivelsen av elevens kompetenser upp mot kompetensmålen. Så vi sitter ju rent faktiskt och ser på var känner vi igen den här beskrivelsen, var kan den vara hämtad ifrån? Och sen har vi en förståelse att vi också må läsa kärnelementen för att förstå kompetensmålet. Mm. Tack. Det är också en av grunderna till att vi har lagt detta webbinariet nå i november och inte i maj, nettopp att det är en sammanhang här och hur dessa den undervisningen och slutföringen spelar samman. Mm. Kan jag få se kommentera? Varsågod Elin. Ja. Nej, för jag tror ju att alltså när man snackar om värdering, enten det är undervisningsvärdering eller slutvärdering, så är det nog med att erkänna att värderingsfältet är kanske ett av de absolut mest krävande och komplicerade områdena som lärare jobbar med. Det vil alltid være spenninger mellom læreplansystemer og vurderingssystemer, og det er på en måte ikke noe land i verden som helt har klart å løse den spenningen. Så på et vis så kanskje man må konkludere med å si at det, ja, dette er arbeid som er, hva skal jeg si, ferskvare. Det må jobbes med hver eneste dag i hvert eneste klasserom. Og jeg nevnte så vidt dette med tolkningsfellesskap, og jeg tror at det er uhyggelig viktig at man hele tiden sitter og tenker at ja, vi tolker elevenes kompetanse, den er ikke gitt til oss, den er jo egentlig usynlig, så vi tolker det vi ser som lærere, og all tolkning innebærer en fare for feiltolkning, som betyr at et tolkningsfellesskap, og da er jeg tilbake til profesjonsfellesskapet, er uhyggelig viktig. Men en slags anerkjennelse av at dette krever ganske høy kompetanse fra lærere å jobbe med disse spørsmålene og temaene. Ja. Vurdering som ferskvare, kanskje er det sånt av disse one-linerne vi kan ta på dette webinaret. Før jeg slipper Jeanette og Elin her, så skal jeg bare nevne at vi har fått et spørsmål fra en av de som deltar her, og det handler vel egentlig også om balanse, hvordan man skal balansere, ikke bare underveis og sluttvurdering, men også innenfor faget. Spørsmålet lyder, det fra Peter Parisenga som spør, hvordan vektlegger vi, eller hvordan veier vi mellom muntlig og skriftlig i engelsk? Og jeg vet ikke om Jeanette Elin kan si kort noe om det også, i tillegg til det du hadde tenkt å si. Hvordan vektlegger vi mellom skriftlig og muntlig i engelsk? Ja, nej, det är lite tillbaks till det här med underveisvurderingen och så slutvurdering, men jag tänker lite sånt för det vi på något sätt håller som en sån riktlinje, det är att okej, nu har vi kommit till en slutvurdering och det handlar någonting om att kunna sätta ord på vad eleven har visat av slutkompetense. Vad står liksom eleven med för typ av slutkompetense upp mot kompetensmålen. Så det är det om det liksom på något sätt skulle hjälpa då för man får ju tänka att det ligger ju lite olika formål och intentioner med vad som ska vara i undervisningsvärdering och vad som ligger i en slutvärdering också. Men för att försöka liksom för annars är jag helt enig i att detta jag tycker var väldigt bra sagt det med färskvara och huska på att detta måste vi jobba med hela tiden och liksom ha någon sån hur förstår vi detta? Men jag vet inte om det är till någon hjälp då, men vi försöker liksom väldigt vara sån vad står eleven igen med och då är det ju den beskrivelsen som faglärare har av elevens slutkompetense upp. Det är det vi ser på, upp mot kompetensmålen. Mm. Så när jag är osäker på det med engelsken, men om ni kan svara på det. Och jag tror helt ärligt Björn att det är inte vi som ska svara på det. Det tänker jag, det är det praxisfällskapet och de som håller på att säga lager sig sin årsplan och sin alltså för hur man vektlägger de olika kompetensmålen. Och det svaret där det stämmer överens med det Eli nettopp sa om tolkningsfellesskapet och det
Altså, lærere kan like det eller mislike det, men i det norske styringssystemet så ligger det en stor tillit til praksisfeltet. Departement og direktorat og statsforvaltet går ikke inn og sier at slik skal det forstås, her er grensene. Det ligger en åpenhet, og det kanskje også en av grunnen til at vi har dette webinaret nettopp for å hjelpe dere i skolene til å kunne ha noen fellesskap og tolkningsfellesskap i så måte. Og det omtrent det vi rekker i denne sammenhengen. Jeg har sagt vi skal være ferdige innen klokken 3:30, og det skal vi klare. Så jeg vil, vi skal la Mari få en liten kort kommentar. Du tok den i hånden igjen, Mari. Jeg vet ikke om det en liten sluttkommentar. Jeg skal bare si helt kort at det her tolkningsfellesskapet må selvfølgelig være et fellesskap mellom lærerne i et profesjonsfellesskap, men det må være et fellesskap med elevene, et tolkningsfellesskap med elevene, for de må også forstå hva vi legger vekt på i vurdering. Og når det er noe som ikke er vekt på elevmedvirkning i nye læreplaner, så tenker jeg at det er der vi på en måte møter det kravet da, om elevmedvirkning gjennom å ta elevene med i et tolkningsfellesskap. Nettopp. En veldig god avsluttende kommentar. Og jeg skal si tusen takk til alle dere som har bidratt i dette webinaret. Og så skal jeg bare få lov til å slutte å minne om at vi har et webinar førstkommende mandag allerede om digitale ressurser og didaktiske ideer, hvordan disse spiller sammen. Der ligger en påmelding ute fra på Fikk sine sider. Vi har også et faglig frokost neste fredag, hvis noen har tid til det. Sannsynligvis er lærere godt i gang i jobben sin i klasserommet på den tiden, men særlig webinaret kan være aktuelt. Vi FIKS jobber sammen med dere i Asker og så videre, så vi kommer til å møtes ved flere anledninger. Jeg ønsker dere lykke til med arbeidet deres i vurdering, både nå underveis og når det nærmer seg fastsettelse av standpunktkarakter. Takk til de som bidro. Takk til alle som har deltatt i webinaret. Takk for nå.